tenker at jeg født. Hvor urimelig det at jeg skulle bli født. Jeg født i Oslo den 18. oktober 1939, år etter Kristus, på vår frues hospital. Jeg født som gutt, veiende 4100 gram, sunn og frisk. Født med i oktober, visst nok på en onsdag, altså unnfanget i januar bør det bli. At det ble jeg som ble født, jeg som ble unnfanget da. Min sædcelle som fant veien fram og var først, eller den foretrukne. Om nå eggcellen, min eggcelle, hadde noe valg. Det da til den rene usannsynlighet grensen at det var jeg. Nettopp jeg og ingen annen jeg. Det skulle nedlegges grunnstein for deg og da. Hvem kunne ant noe slikt januar 39? Jeg, Jan Erik Vold, blindt, umelende allerede i gang med å samle sine bokstaver og celledele seg gjennom morula og blastula til et froskevesen, sprengende mot mavens labyrinter, alt innsugende, for så oktober samme år være klar til å presse seg ut til menneske. Har jeg forresten fortalt, vi ble tatt med keisersnitt, min søster og jeg, februar 44, oktober 39, i soldrakt et brett, dobbelt arr nedover moderens mave. Det var på grunn av hennes smale bekkenparti. Der vår smukke hodeform, sies det. At den statistiske så godt som umulighet, sjansene mindre enn 1 til 1 milliard, har gått bort og gjort virkelighet av seg. Det ble meg. Dette tenker jeg på i stunder det ikke faller helt greit å være født. Jeg strammer meg opp og tenker høyt. Sorry, brødre. Det ble meg. Jeg får prøve å gjøre det.